Hvorfor var det Malala og Kalash som vant årets fredspris? Vi ønsket å gi fredsprisen til noen som arbeider for barn og unge, og da var de helt opplagte kandidater. Malala med sitt arbeid for utdannelse for barn, og særlig for jenter, og Satyarthi, Kalash Satyarthi, som har jobbet i 30 år for å sette barn fri fra tvangsarbeid i fabrikker og andre steder. Hva synes du om deres arbeid? Det er et veldig stort arbeid, og det har stor betydning, ikke bare for eksempel for Malala i Pakistan og for Satyarthi i India. Det har betydning for barn i hele verden. Så for oss så var det en stor, stor glede å få gi dem fredsprisen. Hva tenker du om ungdommer i Norge som dropper ut av skolen når andre barn i andre land kunne gjort hva som helst for å få seg en utdannelse? Ja, de som dropper ut, de har nok mange forskjellige grunner til det. Det kan være vanskeligheter i hjemmet, det kan være mobbing som de har opplevd, så det kan være veldig mange grunner til det. Men det som jeg håper er at de får en oppmuntring fra det som Malala har sagt om sørg for å gå på skole, få utdannelse. Og jeg tenker at alle må, både foreldre og venner og skolen og samfunnet, må hjelpe de som synes at det er for tøft å gå på skole. Hva synes du om at vi ungdommer engasjerer oss i denne saken? Jeg synes det er helt flott, og det er jo det som er i grunn, hva skal vi si, en av hensiktene med fredsprisen. Det er jo nettopp å mobilisere unge i solidaritet med unge og barn i andre deler av verden. Og det å se alle de 5-6 tusen i går foran rådhuset var jo et veldig sterkt uttrykk for at unge engasjerer seg, og at de synes at det er flott å ha en rollemodell som Malala. Tusen takk. Takk skal dere ha.